Geitmyra matkultursenter, avdeling Credo, skal bli et senter, et tilholdssted for barn som skal lære mer om bærekraft og hvor maten kommer fra. Vi håper de skal få masse kunnskap her. Suppa den smaker grønnsaker og ganske salt, men det er ikke for salt. Pinnebrød, terningkast 6. For meg er det viktig å få til noe som er større enn bare restauranten Credo. Credo er jo egentlig en tanke med å formidle kunnskap. Og jeg tenker at det er viktig at vi tar barn også på alvor i forhold til den oppgaven. Jeg tror det også gjør noe med alle som jobber på Credo, at de får også et helt annet tanke på hvordan vi produserer maten. Hvor viktig det er egentlig vi holder på med. Yes, perfekt! Målet er vel bare at de skal få forståelse for hvor viktig det er med bra mat, og hvordan maten blir dyrket, og hvordan jorda blir ivaretatt. Jeg håper jo selvfølgelig at det blir noen kokkespirer der også, men ikke nødvendigvis at det skal være kokker uten. Men jeg håper at det kan bli noen fremtidige bønder, noen fremtidige fiskere, fremtidige produsenter. Skal du bli kokk? Ja. Ikke? Hva skal du bli da? Jeg skal bli taekwondo-lærer. Taekwondo-lærer, ja. Men det er nesten samme som kokk, det.